og brugt for som torpedofly, som bombefly og så. Det har varierat under en landning I julen 42. Där det kom tillbaka från ett uppdrag och kom skevt ut och fick revet av en flottör under landningen. Hur ville ske denna operation? Nu ska det släpas in till land här och så lyftas på land, men så. Alltså det ska överföra vikten ska överföras från läktaren till kran som står bak oss. Så ska mobilkranen lägga ned på disse pallene som ligger her nede, og så skal det vaskes, dokumenteres og deles opp I de fem hovedkomponentene som flyet består av. Og de fem hovedkomponentene... ...de skal da fraktes opp til den tanken her oppe, hvor det skal legges I ferskvann. Det må legges I ferskvann I en periode på 2 til 3 år for å vaske ut alt saltet. I bladeskjøtene. Hvis man ikke gjorde det, så ville dette saltet krystallisere seg og sprenge stykker platene. Hvordan skal dere dele det? Må dere bruke skjærebrenner og sånn, eller? Nei, vi regner med å skru det fra hverandre. Virkelig? Ja, altså vi har sett på de delene vi har tatt opp at skruene såpass ok at de kan skrus opp. Så vi regner med at, at vi kan klare å skru det fra hverandre. Det plan A, og så får vi se hva vi må gjøre hvis det blir noen plan B. Hvor stor dag dette for flyhistorien? Gjennomfør en heving. Nå gjør vi det, og kommet hvor dette skal på land.